Hei folkens, Rubik her, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så er det endelig fredag, og jeg er faktisk i Polen. Nå når dere ser den videoen her. Jeg er i Polen for å få med meg verdensmesterskapet i Counter-Strike. Counter-Strike er jo et av de spillene jeg er veldig glad i. Jeg spiller det ikke så mye selv lenger, men jeg ser mye på det. Jeg synes det er fett. Så, da hadde jeg lyst til å dra til Polen en tur og se på verdensmesterskapet. Uansett, folkens, hvis du ikke har fått det med deg, så sjekk gjerne den nærmeste butikken din. Der kan du kanskje få tak i bladet mitt, Mineworld. Les om alt mulig rart av Minecraft-ting. Anbefaler jeg virkelig. Uansett, det er fredag. Vi skal ikke drøye den alt for lenge. Så la oss hoppe rett inn i gamet, fordi vi skal spille Survival Game. Ok, så da er vi her da. Det er faktisk ganske mange som klikker helt i chatten her, og det er utrolig hyggelig. Utrolig hyggelig å møte dere. Og ja, vi skal teame hvis det lar seg gjøre. Jeg fikk en diamant. Jeg fikk en liten diamant. Fikk dessverre ikke det awesome gearet som jeg så helt på starten der. Det hadde vært fantastisk å fått noe sånt gear. Jeg vet ikke helt hva som var der. Fikk ikke helt med meg, men det var vel kanskje Iron Legs og... Skal vi se... Der fikk vi noe gear og noe mat. Iron Legs og Chain West, tror jeg det var. Eller så var det... Å nei. Yeah. Det er ikke greit. Det er ikke greit å bare gå og tenne på meg. Hallo, hvem er det som gjør sånt? Har du noen gang gått til din venn og bare tent på vennen din? Trykk det. Så, vær så snill, ikke bare gå og tent på meg, ja. Det er ikke så hyggelig. Jeg blir ikke så glad da. Det gjør jeg ikke. Parkour. Hardcore parkour. Kan vi se om det skjuler seg noe her? Nei. Egentlig ingenting. Åh, får jeg sko av deg? Så snilt. Veldig, veldig snilt. Det setter jeg stor pris på. Ok, så der borte er det en lang gjerning. Skal vi være forsiktige med deg, eller skal vi ta deg, eller... Hva skal vi gjøre? Ok, vi skal være forsiktige med han. Han kommer til å være offensiv. Han kommer til å være superoffensiv. Jeg går opp her, og så bare går vi opp her. Og så sier vi at det her er good. Kan vi ikke gjøre det? Det er folk overalt her. Just fight, don't run er der. Just fight, don't run. Skal vi se. Skal vi hjelpe han? Skal vi hjelpe just fight, don't run? Jeg spiser poteten min. Siden Just Fight Don't Run spørte om vi kunne teame. Så da tenker jeg, ok, vi går og teamer med han. Det kan være lurt. Det kan være dumt. Det finner vi ut av. Jeg løper i hvert fall etter han. Det virker som at han har peiling på PvP. Og jeg har veldig lyst til å bli bedre i PvP i Survival Games. Fordi det er ikke så lett. Ja. Det var det jeg mente. Smurf Jode. Ok, gutta. Real cake is here. La oss vinne. Helt enig, han står og nikker. Det er veldig bra. Skal vi se, jeg kan gi deg en øks. Skal du ta øksa? Der ja, da fikk han øksa. Sånn, bra. Herlig, ok. Da kan vi gå og wrecke peoples. Skal vi se, der var det bare bolle. Der står det en ku da. Den kua har jeg lyst på. Åh, nice. Da fikk vi litt mat. Oi. Hadde du et pair of legs til meg? Nice. Der er det mat. Der er det sticks. Det kan være fint å ha. I hvert fall hvis jeg finner en diamant til. Tenk hvis jeg gjør det, ja. Da får jeg et diamantsverd. I need diamonds, please. Shoutout, please. Ok, stor shoutout til Just Fight, Don't Run og Smurfy HD og Real Cake. Yes, that's my boys. Ok. Ja. Da skal vi finne på en taktikk, da. Er taktikken å gå inn i den bussen? Er det taktikken din? Gå inn her. Kommer oss ikke ut igjen sånn i hvert fall. Ja, vi kan ta litt melon. Oi, den får jo ganske mye melon jo. Sånn.
Det er bra. Ta litt mat, dere. Det er bra, det, gutta. Sånn. Ja. Da har vi masse melon. Ok. Melon! Hele fredagen lang. Come on! Hva skal vi gjøre nå? Skal vi gå opp her? Se om det skjuler seg noe inni kistene her. Der er det en kiste. Golden pair of legs. Golden pair of legs. Ja? Hva er det du tenker å gjøre nå da? At spawn. Der ja, der er det folk. Det er folk på spawn da. Det er folk på spawn. Se. Se der. Oh my god. Skal vi se. Hva skjer her nå? Ok, hvem er det vi skal ta? Ok, det er de. De der. Å nei, nå er jeg på feil side av rekkeverket. Åh, det var flaks. Skal vi se. Få meg til å bli knocka bort til han da. Åh, et hakk til. Et hakk til. Vær så snill. Oh god. Oh my god, real cake er nede. Åh! Nei, jeg døde. Skal vi se. Hvem av kompisene mine er fortsatt der? Åh, han er der. Nei, nei, nei. Just fight, don't run er der fortsatt. Åh, Smurfy Hod er der fortsatt. Åh, jeg skulle bare trekket meg litt tilbake. Da hadde jeg hatt en større sjanse. Jeg blir så gira, vet du. Jeg har så lyst til å liksom ta dem, og så bare... Nei! Det gikk ikke helt sånn planlagt. Dessverre, dessverre. Vi ser, det er en kar der. Vi ser. Er det han vi løper etter? Det tror jeg ikke. Han er i hvert fall supergeara, da. Han er supergeara. Nei, uansett, vi tar og finner en ny lobby. Og så tar vi og prøver vårt beste. Forhåpentligvis. Nå kommer vi litt av gårde, da. Eller at vi klarer litt grann. Litt grann mer. Er det sånn hemmelig vei rundt her, eller? Hvordan er det liksom... Hvordan skal du i det hele tatt komme deg ut på der? Åja. Du kommer deg hit. Skal vi se. Ah! Nice. Og hvordan kommer man seg opp hit, da? Kan man gå nedenifra? Kan man gå helt nedenifra her? Åh, det her er den ultimate bygningen å gå til, da. Rett inn her etter at du spawner. Tar alle kister, sjekker overalt. Så løper du opp her. Sjekker alt. Ut på kanten her. Og så ut gjennom vinduet her, sånn. Tar alt. Og så hopper du over der, og så opp på skinnet her, og bare tar alt på skinnene bortover, sånn. Og så kanskje man til og med klarer å komme over her. Ja, fy søren. Det der er jo den ultimate ruta, da. Skal vi se om jeg klarer å komme tilbake igjen, da. Nei. Men det går kanskje an. Det går kanskje an. Uansett, vi får ta og finne en ny lobby. Alright, så da kjører vi på runde 2. Isla del Rosa. Vi får se om jeg får noe gear. Jeg fikk et sverd, men så klart så blir jeg slått med en gang. Skal vi se om jeg kommer meg unna. Vær så snill! Please. Nå har jeg bare to hjerter igjen, liksom. Det er lattelig at den skal være så slemme mot meg med en gang. Bare på grunn av navnet. Det er så teit. Det er så teit, vet du. Skal vi se om vi kommer oss vekk her nå, da. Å, nå er det en som slår på oss. Skal vi se. Nå blir det en troll. Huh. Jo, takk, takk. Og han der. Å! Takk, du. Wow! Ok. Nå skal vi ta en liten prat sammen. Når du får ting fra folk, fortsett å se etter hva som skjer rundt deg. Fordi det som skjedde nå, kan skje deg. Åh, en til. Oh my god. Det der... Det var latterlig at det liksom skulle skje.
At bare alt bare... Ah, jeg får noen gear, så heldig jeg er, og så bare... Bang, bang. Ferdig. Alright, vi får prøve igjen da, skal vi se. Åh, gi meg noen gear. Hvordan får de folka gear så sinnssykt fort? Jeg fatter det ikke. Jeg fatter det ikke. Skal vi se, der er det diamantblokk faktisk, ok. Det er folk rundt meg som blir slått. Det er ikke noe kult. Skal vi se, der fikk jeg noe sånt nå. Det var en som døde faktisk. Skal vi se. Der, nei, ikke noe spennende. Ok, da er vi ute på isen. Her kommer det til å gå fort unna. I hvert fall hvis man treffer. Bare noe mat, ok. Vi løper videre. Hjelpes meg. Det er folk overalt. Ok. Kom deg vekk, kom deg vekk, kom deg vekk, kom deg vekk. Vær så snill. Vær så snill. Ok. Sverd, skal vi se. Sånn. Nei. Ok, vi tar frem svaret vårt. Vi stikker opp her. Er de ute etter meg, eller var han der, vet du? Han er gæren. Han er gæren. Skal vi se. Ups, erasing. Ok, hvordan kan jeg komme meg vekk fra han? På en enkel måte. Det går ikke. Det går faktisk ikke. Ok. Shit. Hva skjer her oppe? Oh my god! Vær så snill. Vær så snill. La meg komme meg vekk. La meg komme meg vekk. Oh god. Det her, svarligen, så har rett og slett bare blitt løping. Kom deg fortest mulig vekk, liksom. Det har blitt svarligen. Oh god, oh god, oh god, oh god. Åh, nå håper jeg han er langt vekk, ass. Siden nå kommer jeg til å slite. Huh, vi er trygge. Vi er i trygge hender. Ok. La oss se nå. Nei. Skal vi se. Er det noen kister her borte, da? Vær så snill. Vær så snill. Jeg skjønner ikke hva som skjer med det vannet her. Blir alltid is, eller hva er liksom greia? Hvordan fungerer det mappet her, egentlig? Men jeg synes ting ser så rart ut. Det er liksom sånn... Nei, jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg vet faktisk ikke hva jeg skal si. Det er... Det bare ser så rart ut, det mappet her. Ting bare fryser. Skal vi se. Klarer vi å komme oss opp der, sånn? Nå er vi jo et eller annet sted, da. Skal vi se. Der er det en kiste med noen gullbukser. De kommer godt med. Nå har jeg sverdet mitt også. Oi, det er faktisk bare 6 stykker igjen. What? Skal vi se, der får vi en leather jacket. Den burde jeg kanskje sette på 1. Sånn, ja. Fikk vi en hjelm. Det er bra. Hva skjer her da? Ingenting. The angle. Der fikk vi et bedre sverd. Det er i hvert fall bra. Vi hiver den. Oi, så mye bra gear vi finner her, da. Vi ser, da løper vi bort til denne. Nå går det faktisk an å vinne. Nå går det faktisk an å vinne, tror jeg, da. Det kan gå til henne. Det kan gå til henne. Vi må bare holde tunga rett i munnen. Og vite litt hva vi driver med. Sånn, vet du. Nå, vet du. Nå skal vi se. Fortsette med siste bonansene her. Der, nei, ingenting. Piler og litt mat. Skal vi se. Vi kan legge fra oss litt støff her som vi ikke trenger. Tja, voldene der. Og soppen. Sånn. Oi, der er det faktisk 2 stykker. Hva er det de skal? De kommer jo hit.
Nei, hvordan så de meg? Det der er så latterlig. Det der er så latterlig. Hvordan så de meg? Jeg drev jo å skifte bak der. Oh god. Oh god. Åh, nå skiter de piler. De er jo så teite da. Kom da. Nei! Vet du hva? Jeg tror det bare er å gi opp. Dette går ikke. Det går ikke. Se på de der da. Åh! Det er så sinnssykt teit! Den bare driver å holde på den måten der. Men uansett, folkens. Jeg tror det her er litt karma fordi jeg ikke får fredagstakoen min i dag. Siden jeg er jo på vei til Polen for å se på verdensmesterskapet i Counter-Strike. Så når jeg ikke får fredagstakoen min, da går det hardt utover Svalgamesen, tydeligvis. Ja, det er opp her jeg burde ha stikket, vet. Hentet masse kister. Ja, ja. En annen gang. Uansett, folkens, tusen hjertelig takk for at du ser på. Jeg håper du kan sitte der og le litt av meg, siden det her er jo så elendig. Jeg spiller jo så dårlig. Det er helt latterlig. Så ja, den her kan du faktisk vinne i videoen som kommer i morgen. Hvis du følger med på videoen som kommer i morgen. Vet du hva dette er for noe? Se under her. Far Cry Primal. Den kan du vinne i morgendagens video, hvis du følger med. Så ja, folkens, tusen takk for at du så på. Rett gjerne igjen en tommel opp. Abonner hvis du ikke har gjort det, og del gjerne videoen hvis du føler for det. Så ses vi igjen i morgen, folkens, med Far Cry Primal. Stay awesome, flere av dere, og ha det bra.